Hej allesammen. Jeg har vært på nettet. Jeg har vært på nettet og søkt på tags så jeg kan lage video av til bloggen, så jeg slipper å skrive innlegg en stund fremover. Så jeg tenkte jeg skulle legge ut videoer, så jeg forteller å legge ut annet hver dag eller hver tredje dag, slik at det blir noe dere kan se på, i stedet for at bloggen bare står og ikke blir skrevet på. Grunnen til hvorfor jeg ikke skriver noe på bloggen, får dere vite litt senere, for ting er jo litt tøft til å snakke om det. Men jeg har funnet noe som heter bonus spørsmål. Det er 100 spørsmål som egentlig er om alt mulig. Og jeg tenkte jeg skulle gjøre 20 i gangen, så det blir 5 deler som kommer til å legge ut etter hvert. Og de er på engelsk, så jeg leser de også, eller jeg gjør de om til norsk, oversetter de til norsk. Søv du med døra åpen eller igjen? På natta så søv jeg med døra igjen. Jeg føler ikke, jeg får ikke til å søv med døra åpen, det blir bare rart. Tar du med deg sjampo og balsam ifra hotellet? Hvis det er sjampo og balsam på hotellet, så tar jeg de med meg når jeg fjer, hvis jeg ikke har brukt de. Men hvis jeg bruker de, så er de som regel tom når jeg skal fjer derifra. Søv du med... Søv du med dyna på, altså, på deg eller rundt deg på en måte? Og jeg søver dyna over meg, og når jeg søver på natta så vet jeg ikke hvor dyna min ligger, for jeg er veldig urolig når jeg søver, så kan fort hende at dyna havner på gulvet. Har du noen gang stjelt et skjelt før? Nei, faktisk ikke. Jeg har ikke vært... Nei, det tror jeg ikke. Ikke så jeg kan huske i hvert fall. Bruker jeg post-it-lapper? Ja. Jeg har stor forbrukelse på post-it-lapper. Hvis jeg ringer legen eller et eller annet og bestiller time eller noe, så skriver jeg det alltid ned på en post-it-lappe, eller handlelapper, det er som regel post-it-lapper. Så det bruker jeg veldig ofte. Om jeg bruker, altså, klippe ut kuponger og sånn, nei. Jeg pleier å få kuponger hvis jeg bestiller noe fra Hennes & Mauritz, eller at Hennes & Mauritz sender ut katalogen, og så kommer det en kupong på 20% eller noe som bestiller på nett, og de pleier jeg å bruke. Men jeg klipper ikke ut. Vi har aldri... vi har ikke noen plasser i aviser eller noe sånt der det er kuponger som man kan bruke. Vil du heller ha blitt angrepet av en bjørn eller en sverm av bie? Da vil jeg heller ha blitt, jeg har kommet til å døde uansett hvordan av tingene. Jeg har hatt større sjanse for å overleve at en bjørn har angrepet meg en bie eller veps før jeg reagerer på det. Så jeg vil helst ha blitt en bjørn. Om jeg har fregne. På sommeren har jeg litt fregne over nesen, men på vinteren har jeg det ikke. Det kommer vel av sola, jeg vet ikke hvorfor jeg har det, men... smiler du alltid når du tar bilder? Ja og nei. Helt tidligere hadde jeg mye problemer med tennene på grunn av medisiner, så da hadde jeg litt hold her og der, og da smilte jeg aldri. Men nå har jeg fått de fikse. Nå er det snus under, så det blir rart. Men så nå kan jeg smile ordentlig, uten å være redd for at noen skal se på meg rart. Hva er min største...
Ok, hva er mitt største ønske når du kommer innenfor husdyr? Husdyr? Har hund, har hatt katt? Vet ikke, ingenting tror jeg. Jeg skulle ønske jeg kunne ha en tiger, sånn. Sånn dyr, men det går ikke an. Teller du stegene dine når du går? Nei. Jeg teller ikke stegene mine når jeg går. Har du noen gang tisset i skogen? Ja. Har du noen gang bæsjet i skogen? Nei. Det føler jeg bare ekkelt. Har du danset du selv om musikken stoppet? Ja. Jeg danser hele tiden. Tegner du med penne eller blyanter? Når jeg tegner eller fargelegger, så er det blyanter. Når jeg skriver, så er det penn. Hvor mange personer har du sovet med denne uka? Ingen. Hvordan størrelse er det på senga di? 1,20 ganger 2. Passer perfekt til meg. Hva er sangen? Altså, hvordan favorittsang for denne uka? Det vet jeg faktisk ikke. Har ikke noen favorittsang egentlig sånn for denne uka. Er det ok at gutta går i rosa? Ja. For min del så må alle gå i det akkurat de føler for selv. Det er ingen som skal bestemme. Å, du er gutt, du kan ikke gå i rosa, lilla, rød, andre ting, for det er jentefarge. Det er liksom, det er ingenting som heter jente- og guttefarge. Altså, sånn sett. Jeg finner meg nye speil. Det var de 20 spørsmålene som jeg har for denne gangen, så snakkes vi når den neste kommer.